Nå er det nye liten snutt fra Garmin-hjørnet. Nå skal vi vise hvordan vi lager treningsøkter. Forhåndslagde treningsøkter, så vi slipper å bruke så mye kapasitet når vi er ute og springer intervaller. Da trykker vi på Garmin Connect. Den har vi forhåpentligvis installert på telefonen. Så er det sånn at du trykker ned i høyre hjørne på Garmin Connect. Der står det mer, så står det prikk, prikk, prikk. Det står bare prikk, prikk, prikk. Og så når du har kommet den der, så trykker du på trening og planlegging. Og så trykker du på treningsøkter. Og så ser du på min at jeg har allerede forhåndslagret en del økter. Men nå skal vi jo lage en helt ny. Så da neste øverst der står det opprett en treningsøkt. Trykker vi på den. Så velger vi løp i dette tilfellet her. Og så kommer du til en sånn side som mange sikkert ikke skjønner så mye av. I dette tilfellet så skal vi lage en sånn typisk økt som heter, som er på en måte, ja, si 5 ganger 1000 da. Vi skal springe 5000 meter, og så skal vi ha 1 minutt pause mellom de 1000 meterne. Da ligger det en oppvarmingssekvens der, og så ligger det en nedjogg. Den er merket rød og grønn. Og så er det en løpesekvens, altså intervallsekvens, som er blå. Den kan vi bare krysse vekk, den som allerede ligger der. Og så kan vi trykke på, siden vi skal ha repetisjoner da, her, like repetisjoner, så trykker vi på legg til rep. Og så velger vi, her står en forhåndsinnstilt på 2 ganger. Da blir det jo 2 ganger 1000, men vi vil ha 5 ganger 1000. Og så ligger restitusjonen, altså pausen mellom intervallene, ligger allerede på 3 minutter. Den må vi endre til 1 minutt. Og så ser vi gjennom. Det ser bra ut, 5 ganger 1000. 1 minutt pause, lagrer den, kaller den for noe. Da kaller man jo så noe så kreativt som 5 ganger 1000. Kalles 5 ganger 1000, kan jeg. Ja, den kalles. Og så lager vi den. Og så ligger den her nå, ligger den øverst på mine treningsøkter. For at den skal komme inn på klokka, så må vi trykke på den en gang til. Og så må vi helt oppe, så står det en sånn pil inn på telefonen. Trykk på den. Velg den enheten du skal ha den inn på. Da skal den øyeblikk være tilgjengelig. Du må bare tilbake på hjem, og så må du bare synkronisere enheten din med Garmin Connect. Og når det er gjort, så skal den på magisk vis ligge på klokka di. Må vi gjøre det litt rent her. Da trykker vi på start selvfølgelig. Vi skal ut og springe. Hold inne midterste knapp på venstre side. Velge trening. Velge treningsøkter og scrolle ned helt til vi finner den som man lagde i nå nettopp, 5 ganger 1000. Trykker på den, trykker en gang til på start og utfør treningsøkt. Så nå er vi klare til å springe 5 ganger 1000. Det blir galgilt.